Velkommen til Nord Digital. Når man taler om nyere norsk samtidslitteratur, ja, så er Dag Solstad ikke til at komme udenom. Heldigvis. I den norske litteratur, der er han en af de helt store skikkelser. Som den eneste norske forfatter har han modtaget kritikerprisen 3 gange. I 1989, der modtog han Nordisk Råds litteraturpris. Og siden han debuterede i 1965 med novellesamlingen Spiraler, ja, der har han udgivet en lang række romaner, essays, artikler, skuespil og også reportagebøger om VM i fodbold. Hans bøger er oversat til 30 sprog. Solstad, han er aktuel på dansk med romanen Tredje og sidste roman om Bjørn Hansen, om en mand, der befinder sig i sidste fase af sit liv. Men det er ikke første gang, at Dag Solstad han skriver om Bjørn Hansen. Det gjorde han allerede i 1992 i den roman, der bærer titlen 11. roman, bog 18. Og det gjorde han igen i 2009 i bogen 17. roman. Jeg hedder Gro van Rasmussen, og jeg er festivalleder på Nordisk Litteraturfestival. På grund af covid-19-situationen, så måtte festivalen aflyses i år. Men direkte på en digital forbindelse, er nu Dag Solstad med os fra Norge. På Litteraturhuset i Oslo er han sammen med den internationalt anerkendte forfatter Linn Ullmann, og de to de vil i de næste 45 minutter tale om tredje og sidste roman om Bjørn Hansen. God fornøjelse. Velkommen, kjære Dag Solstad, til Litteraturhuset i Oslo. Ja, takk skal du ha. Vi skulle egentlig ha vært, og velkommen til alle i Helsingør som ser på dette. Dag Solstad, vi skulle egentlig ha vært i Helsingør, begge to. Mm. Og jeg tenkte i dag, da jeg våknet, så tenkte jeg på at det er faktisk nesten på dagen nøyaktig et år siden du og jeg satt sammen for å samtale om roman 2019. Den var nettopp kommet ut, og det var i september i fjor. Og da satt vi på et fullpakket Tronsmo bokhandel i Oslo. Nå sitter vi med lang avstand i en tom sal på Litteraturhuset. Hvordan, hva tenker du om, ja, det, om det og omstendighetene? Det er litt forskjellig, og det er, men det er jo ikke noe å gjøre med. Det er jo bare å finne seg i det. Men det er klart at det er jo litt annerledes. Det var jo veldig fint den seansen vi hadde på Tronsmo i Oslo i fjor da. Så det er jo litt annerledes nå da. Vi får prøve å gjøre det fint nå også. Mm. Jeg husker at da jeg leste i fjor første gang roman 2019, så leste jeg jo hele trilogien om igjen. Ja. Og hele trilogien om Bjørn Hansen. Og det jeg lurte på da, og det jeg egentlig lurer på fortsatt, for jeg har gjort det samme nå igjen, er hva visste du, tenkte du på da du skrev den første boka som kom ut på 90-tallet i trilogien? Tenkte du da på at det kom til å bli en trilogi, og at Bjørn Hansen kom til å være med deg så lenge? Nei, det var helt utenkelig for meg. Den taken streifet meg ikke det hele tatt. Men så da skrev jeg det andre bildet da. Jeg skrev i 2009. Da dukket det heller ikke. Da jeg tydde på denne romanen, så hadde jeg ikke tenkt på at den skulle handle om Bjørn Hansen. Eller noe sånt. Men navnene dukket bare opp, hvis jeg drev og lekte litt sånn for meg selv. Og begge dukket opp, så bare rant boka ut, rett og slett. Bare rant ut? Ja. Dette var den i 2009? Ja. Og jeg har jo også lest at roman 2019 satt du deg ned og skrev, og du skrev på natten, og det også bare kom veldig fort til deg. Ja, det gjorde det. Det var veldig rart med begge de gangene. Men den kom jo også, det var en voldsom varmebølge.
Det husker jeg det var. Ja. Så jeg begynte først at skrive på den boka over klokken 12 om natta, for det var så varmt. Men da gikk det en annen sted også, da, så bare, med en gang jeg begynte, så bare ratt og går i et sett til. Men klokka 12 om natta, du satt deg ned, ja. Har du alltid vært sånn som skriver Nei. Om natten? Nei, langt ifra, langt ifra. Hvordan har du skrevet før, og hvordan skriver du nå? Nei, før så begynner jeg vel på ikke akkurat morgen, da, men formiddagen. Og da pleier jeg å jobbe sånn, noen timer sånn, til jeg blir trett da. Jeg passer meg for å ikke bli verdensmest i litteratur, det jeg skriver. Da, hva betyr det å være verdensmester nei, i litteratur? Nei, da er du virkelig, hvis det glir veldig godt, og så da skal jeg fire sider, så kan du nesten tro at du kan bare fortsette. Men det gjør jeg ikke jeg, for da må jeg bare, jeg må uansett stryke det litt dumme som da dukker opp, det er litt sånn at du blir så god at du ikke skjerper deg. Du blir så god at du ikke skjerper deg? Ja. Her ligger det et råd til kanskje unge forfattere som gjerne vil være altså man, det er jo en sånn god følelse å kjenne at du kan bare skrive, ja. Men du sier jo nei, det er da man skal være på vakt, sier du. Jeg vil ikke råde andre forfattere til å følge mine råd. Nei, nei, det vet Fordi jeg. Det er bare meg det gjelder for, rett og slett, det passer meg og mitt temperament og min væremåte veldig godt da. Men hva er det som skjer da når du blir verdensmester i litteratur og skriver og den gode følelsen med å skrive, men så sier du da må du sannsynligvis stryke? Ja, du blir jo litt sliten og du skjerper deg rett og slett ikke, så du kan bli upresis. Og jeg søker veldig presisjon i det jeg skriver. Du søker presisjon? Ja, vanligvis. Ja, men jeg holdt på lenge, så blir det rett sånn litt sliten. Altså. Hvorfor er presisjon virkelig viktig? Det er liksom sånn nyansen som gjør at det er... La oss si at det er små som gjør forskjell på at det er brukbart godt og svært godt, for eksempel. Ja, det er også nærmere det er nå. Jeg leste et intervju med deg hvor du sa at frykten for å skrive dårlig er større enn gleden over å få det til. Stemmer det? Ja, det var veldig pessimistisk, men det stemmer nå. Nå gjelder mitt mynt. Mer, når jeg er i det pessimistiske hjørnet, så vil jeg nok si det, ja. Jeg har lyst til å gå tilbake til Bjørn Hansen. Han er jo ikke forfatter, men han beskjeftiger seg med litteratur. Han er en leser. Og i åpningen av roman 2019, så blir vi jo introdusert for bokhyllen hans. Ja, jeg har lyst til å spørre deg først, hva leser du akkurat nå? Ja, akkurat nå så leser jeg Myten om Sisyfos, faktisk. Ja. Fordi jeg har fått nå, jeg ble bedt om å skrive forord til en ny utgave av den. Så det er det jeg holder på med nå. Hva tenker du om Myten om Sisyfos, som jo vitterlig er relevant også for trilogien om Bjørn Hansen? Ja, det er det. Og det har også vært viktig for Camus, og ikke minst Myten om Sisyfos, har jo også studert veldig mye for mitt forfatterskap. Jeg har studert ham første gang som ung mann, for noen par og 20 år gammel. Og siden så har jeg ikke lest ham faktisk, men allikevel så har forfatterskapet liksom blitt båret, hva har jeg bært med meg? Båret med meg. På hvilken måte da? Hvorfor har du båret? Nei, det dukker stadig opp det når jeg tenker, da. Så men hva er det som dukker opp når du tenker? Dette bildet av Myten om Sisyfos, for eksempel. Som bærer på den steinen opp og ned, ja. Hele tiden, eller opp, og så dette er det. Ja. Ja. Hvordan er Myten om Sisyfos relevant for... Han heter jo ikke engang
Bjørn Hansen i denne boken, han heter Bj. Ja. B.J. Hansen. Ja. Men hvordan er myten om Sisyfos relevant? Nej. Denne romanen? Det er vel også en av de bøkene som Bjørn Hansen har lest og vært opptatt av, rett og slett. Ja. Så det, uten at jeg setter noen grunn. Men han er også med, han er med flere ganger i den romanen. Blant annet også en gang hvor sønnesønnen hans har jo da laget, så han er med på en kollokviegruppe, altså det. Og da, der så viser jeg at han, der er diskusjoner om han ønsker å stå på pensum, da. Og det står en strid om det, om det skal ha Camus eller Sartre på pensummet. Mm. Og det ender med at det blir at Bjørn Hansen, nei, Viggo, sønnesønnen. Viggo sønnesønnen, altså, ja. Hans barnebarn som har kommet tilbake til han. Er kommet tilbake for å bo hos han. Mm. Så han da, han har stemmelapp for at Camus skal ha Camus på pensum, men flertallet vil ha Sartre, men mest fordi at vi har Sartre sammen med Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir. Ja. Det er ikke Simone de Beauvoir, er ikke noe for Bj Hansen. Nej, jeg tror ikke jeg kan. Jeg står ikke noe om det i boka, i hvert fall. Så vi får se. Men du, la oss gå litt tilbake, fordi sønnesønnen Viggo er jo den andre viktige hovedpersonen i boka, den siste boka om Bj Hansen, eller Bjørn Hansen. Ja. Bjørn Hansen har ikke sett sønnesønnen sin siden han var 11 år, men plutselig en dag står han på døren og skal bo hos han, fordi han skal begynne å studere i Oslo. Ja. Dette forholdet mellom den gamle Bjørn Hansen og sønnesønnen. Snakk litt om det. Ja, Bjørn Hansen blir jo først og fremst, så blir han først og fremst, han blir litt oppbildet da, på sine gamle dager. Han blir oppbildet, ja. Ja, over at sønnesønnen skal komme og bo hos ham. Men han ser også at det kan bli veldig store problemer, fordi at det er opplagt at sønnesønnen på en måte beundrer ham, da. Som han beundrer ham fordi han liksom har, rett og slett fordi at han var så konsekvent, at han satte seg i rullestol, da. Ja, så for de som ikke vet, Bjørn Hansen i den første boken om han, lot som han var lam, eller han, og satte seg i rullestol. Og så ble jo dette oppdaget etter hvert i andre bok. Men dette var hans store bragd og hans store tabbe. Ja. Så denne store bragden og denne store tabben, sønnesønnen Viggo beundrer han. Ja. Og ser på han som en negativ ånd. Ja. Si mer om det. Hvorfor beundrer han denne bestefaren sin som er en negativ ånd? Og hva er en negativ ånd? Ja, det er vel en som sier nei til det beste, da. Eller, altså, det er jo da, det er en person som stort sett kan være veldig kritisk til veldig mye av de gjengse ideer og tanker i tiden. Det er vel en negativ ånd, i hvert fall i boka, denne boka her. Er du en negativ ånd? Ja, det tror jeg nok. Ja. På hvilken måte er du en negativ ånd? Jeg vil tilbake til Bjørn Hansen, men nå må jeg bare høre hvordan du er en negativ ånd. Ja, jeg stiller meg kritisk til samfunnet veldig mye, da. Det har gjort siden jeg har vært veldig ung, faktisk. Så det er jo, og jeg har vel vært veldig kritisk til den sivilisasjonen jeg har også. Jeg har blitt mer og mer av det, og blitt mer og mer kritisk sivilisasjon. Jeg har blitt mer og mer sivilisasjonskritisk de siste årene, da.
de siste 20-30 årene. Hvis du skulle formulere den kritikken på kort tid, eller på i ett punkt, hvordan ville du si det for deg, og hvordan er det for Bjørn Hansen? Er det likt, eller er det forskjellig? Ja, jeg tror nok Bjørn Hansen. Jeg er vel egentlig mer opptatt av sosialisme enn det Bjørn Hansen gir uttrykk for. Det vil jeg nok si. Og Bjørn Hansen, hvordan er han en negativ ånd? Og kritisk? Han er veldig kritisk til rådoppfatningene, for eksempel. Det tror jeg nok. Han, det skjer, altså, det er jo så fint beskrivelsen av hvordan Bjørn Hansen, som bor i en veldig, veldig liten leilighet, ja, med alle bøkene sine, og da den unge sønnesønnen, ja, ligger og sover, eller om natten, ja, i hver sin ende av rommet, og snakker. Og han, sønnesønnen så sover på en madrass som Bjørn Hansen har kjøpt inn til anledningen han skulle komme. Eller kom. Og, mens altså Bjørn Hansen selv, som sover mer ærverdig på den vanlige sovesofa. Ja. Ja. Og det er nydelig beskrevet når Bjørn Hansen oppbildnet går ut og kjøper både madrass og sengetøy og ordner til. Så det er jo nærmest en idyll, vil du være enig med meg i det? Altså, det er nesten en idyll der mellom sønnesønn og bestefar. Ja, det blir jo det, særlig når det er vel en scene som peker på det, i og med at en dag så anklager sønnesønnen Bjørn Hansen for at han ikke råder ham, ikke vil fortelle ham hvilke bøker han skal lese, og sånt, selv om han studerer norsk. Han vil ha råd. Han vil ha råd. Han vil ha råd, ja. Ja. Og da ser Bjørn Hansen, så sier han at jeg er ikke i stand til å gjøre sånt, så sier han. Og da løsner det da for sagt det da, at det er veldig vanskelig for meg å si noe som helst. Så det er med løsner det, så begynner det å bli veldig fortrolig forhold. Så er det jo noe som truer dette forholdet. Og det er jo at Viggo, sønnesønnen, får en kjæreste. Ja, det er riktig. Som heter NN. Ja, ja. En ung kvinnelig bloggerinne, som du kaller henne. Ja. Og litteraturstuderende og fysisk, altså hun jogger, eller hun gir også kostholdsråd og er, ja, trenings... Er det ikke sånn idrettsstjerne, du på? Ja. Jeg husker ikke, hun er egentlig hekkeløpersk, men jeg vet ikke, jeg kommer med i den endelige versjonen. Hun er i hvert fall idretts... Ja. Men hun kommer jo da inn og skal besøke Bjørn Hansen med Viggo. Og begynner med å mildt kritisere de støvete bokhyllene, ja, eller de støvete bøkene. Ja. Dette er et vendepunkt, ja. Ja. I romanen. Ja, og det, ja da, det er riktig, for da... Ja. Og der er det jeg sa tidligere, at Bjørn Hansen, det er bare det at han har en hel haug med bøker. Bare det er jo et så avstikkende fenomen i våre dager. Ja, og det er ikke vanskelig. Og det er klart at det er, når hun
kritiserer han for at det lukter støv og sånne ting, så har hun jo sikkert rett da. Ja, men hun er jo litteraturstuderende, så hun er jo i prinsipp ikke imot bøker ja, og litteratur, nei, men det er jo noe med hennes syn, eller hennes ja. Men, måte å være på som... Hun er moderne, og da vil hun heller ha lydbøker. Ja. Hun er moderne. Ja. Det er noe med hennes modernitet. Mm. Som stikker veldig dypt i B.J. Hansen. Ja, det er klart. Hva det. Er det? Nei, det er vel... Det er vel vanskelig å si, men det er så klart i noen få ord. Da, men det er klart at det Hun lever jo et veldig attraktivt liv for veldig mange. Altså det man blir jo ikke populær blogger ut og lever et veldig attraktivt liv for veldig mange. Og tross alt, selv om jeg da, jeg driver og skriver litt jeg også da, men jeg vil ikke si, jeg har ikke følelsen at det jeg står for er attraktivt, er så veldig attraktivt for veldig mange. Bjørn Hansen er en grubler. Det står, dette er fra bok 2, altså, så står det at han ligger i kjelleren og grubler. Han ligger i sin sønns kjeller, og når han er i fengselet så grubler han. Han er... Det er noe med Bjørn Hansen i alle tre bøkene, at han befinner seg i veldig små rom. Du plasserer han alltid i små rom, og så beskriver han seg vel som en grubler, og han grubler og grubler og grubler. Det er kanskje ikke attraktivt, men det er altså det gjør han jo. Ja. Du har jo skrevet frem en av Nordens mest største grublere, tenkte jeg da jeg leste dette om igjen. Det kan du si noe om det å gruble? Det gjør jo vondt også å gruble så mye. Ja, men det vet jeg, et av problemet jeg hadde med boka da, det var jo at jeg måtte bevare stedets enhet da. Altså at jeg prøvde en periode, prøvde og trodde at jeg skulle få at jeg skulle skrive mer Viggo i studentmiljø. At det skulle være mer om Viggo i studentmiljø? Ja, ja. Men det visste at jeg kunne ikke, for romanen fungerer bare at den er innenfor de fire veggene, og at alt som skjer der må settes det der. Jeg prøver å ofte å utvide virkeligheten, men det er ikke alltid så lett det. Det slår ikke til der i hvert fall. Jeg har et spørsmål til deg, for jeg har lyst til å fortsette med dette med grublingen, men og hele første delen av romanen 2019, som egentlig ikke handler om Viggo i det hele tatt, men som handler om Bjørn Hansen som tenke på døden. Så det vil jeg snakke med deg om, men først så har jeg et spørsmål til deg, for det var ikke opprinnelig jeg som skulle snakke med deg i Helsingør. Det var journalist og kritiker Klaus Rothstein, som jobber i blant annet Viken-avisen. Og jeg sendte han en melding og spurte hva, om han hadde et spørsmål som han hadde lyst til at jeg skulle stille fra han til deg. Og det hadde han. Og han skrev til meg på SMS i dag. Jeg ville meget gjerne be ham reflektere over dette. Jeg leser trilogien om Bjørn Hansen som et langt filosofisk spørsmål. Kan mennesket velge et liv i frihet?
og kan valget om frihet paradoxalt nok best føres ut i livet gjennom valg av fangenskap? Eller kan mennesket i virkeligheten hverken velge frihet eller fangenskap? Så altså dette med frihet og fangenskap og de små rommene. Kan du si noe om? Ja. Ja, altså, det er jo egentlig, Jørn Hansen prøver jo i første bok, da. Så prøver han, faktisk, da. Han forsøker å stadfeste protest mot tilværelsen gjennom gjennom å simulere lamme, eller sette seg frivillig i rullestol. Mm. Altså, det er en frivillighets handling. Og det er jo det går på, da. Ja. Og Men hadde han ikke blitt avslørt, så hadde det gått bra. Men når han ble avslørt, så ble alt kullkastet, og ble det helt annet enn det han selv hadde tenkt. Ja, og da ble det jo et fangenskap, altså bokstavelig talt, i fengsel, men også... Ja. Men er da frihet avhengig av, for å fortsette i Clausus filosofiske spørsmålstilling her, er frihet da avhengig av ytre omstendigheter? Ja, det er klart. Det er klart. Det er det. Og tilfeldigheter? Og også tilfeldigheter. Ja. Jeg skulle gjerne bedt deg lese. Vi har blitt enige om at du skal lese fra side 26, og at du leser for oss i noen minutter. Mm. Fra et av de vakreste partiene i boken, og vakreste partier jeg har lest på veldig, veldig lenge. Egentlig søkte han kontakt med fellesskapet. Å dø er ensomt. Å gå og vente på dette fundamentalt ensomme øyeblikk er ikke til å holde ut. Bjørn Hansen, som levde så isolert fra andre som det vel var mulig, kjente en angst for døden fordi han fryktet forlattheten i det øyeblikk han forlot livet. Forlattheten i dødsøyeblikket. Helt alene, som de som alt hadde vært her før ham. For det var dem han lente seg til da. Denne århundrelange, talløse rekken av stumme mennesker som han måtte gi seg over til en ukjent skjebne. Hva hadde de tenkt om dette? Det vet vi ikke. Etter at det skjedde, er det ingen tegn eller spor etter dem. Men det var dem Bjørn Hansen lette etter. Var dette fellesskapsets forestillinger som opptok ham? Vi vet ikke hva som skjedde med dem, men vi vet hva de trodde ville skje med dem. Vi kjenner bønnene de ba før det skjedde. Det er alt vi har å holde oss til. Det var fellesskapets forestillinger. Det var dem som opptok Bjørn Hansen nå, og som var adressen for hans undring. Han mente å oppdage et intenst ønske hos seg selv, riktignok dult, men intenst. Og om han hadde hatt en å dele grav med, et siste kristent hvilested. Det hadde han ikke, men død skulle han, alene. Døden hadde ikke noe ansikt. Døden var mannen med ljåen, ofte framstilt i all sin nakenhet. Nei, fratatt all sin nakenhet som en skjelett, mens han utfører den handling den døden er satt til å utføre, og ekspedere menneskene over fra å være levende til døde, ofte under en massakre eller pest. Døden er en klisjé, diffus i all sin overtydelighet. Han hadde vanskelig å forholde seg til denne gestalt som bare vakte skrekk i ham.
Det plager ham, plaget ham, at døden ikke har noe ansikt. Den gamle synder Bjørn Hansen har et ansikt, men døden har ikke noe ansikt. Den ansiktsfulle Bjørn Hansen, 77-åringen, preget av tidens herjeringer, fordi det nettopp er tid, ser ikke noe ansikt i møte med dødens ankomst. Ikke Guds ansikt i hvert fall. Det gjør forberedelsen til møte med døden oløst og uten alvor. Skremmende uten alvor. Det plaget ham virkelig i disse tider at han aldri greide å fange det virkelige alvor i den situasjonen han befant seg i. Tusen takk. Dag Solstad. Det plaget ham at han ikke klarte å fange det alvoret i den situasjonen han befant seg i. Kan du si noe om det alvoret for hele, ja, hele romanen, hele trilogien? Men hele første delen er jo en grubling rundt dette alvoret, og alvoret som er døden. Ja, men da viser det, det er jo, man tenker jo, og når man prøver, for det, ja, man vet jo at det er alvor, men samtidig så er det virkelig vanskelig å fastholde at det er alvor. Det glipper hele tiden. Og dermed for Bjørn Hansen følte det til at han plutselig måtte, at han da fremførte sine samtaler med døden, da. Det er fremstilt da i forhold til at han står for perleporten og med Sankt Peter og samtaler med han om døden. Og da blir det gjerne litt da blir det ofte, det er tross alt litt alvorlig å dø, men det blir kanskje litt lystig da, men da kan det ofte bli med litt frelsearmé, musikk og sånne ting. Det er jo ikke det her, da. Nei, det er ikke det, men det er vanskelig å forholde seg til det uten. Men er det nettopp den vanskeligheten å forholde seg til de store spørsmålene som er rikdommen i teksten? Altså, er det nettopp det som er at det er så vanskelig å skrive om dette alvoret, som gjør at du klarte å skrive om det? Ja, det tror jeg. Eller si at det var det som var snedig med å skrive om det, da. Det er ikke... Er Bjørn Hansen redd for å dø? Han sier han ikke er det. I hvert fall ikke... I hvert fall ikke mer redd for å dø enn hvis han skulle bli henrettet, sier han. Er redsel og alvor noe av det samme, eller er det to forskjellige ting? Mm. Er frykt og alvor, eller redsel og alvor, er det noe av det samme, eller er det to helt forskjellige ting? Nei, det er vel to forskjellige ting. Jeg tror jeg kan bruke både frykt og alvor og angst. Men det er tre forskjellige ting, da. Kan du si litt om det? Mm? Kan du si litt om det? For jeg opplever at boken handler om de tre tingene. Ja. Nei, merker du det? At det er veldig... Jeg kan ikke sjalte det. Når jeg skriver dødens alvor, så kan jeg ikke skrive frykten for døden. At jeg kan ikke erstatte det med det ene enn den andre. Og det tyder jo på at jeg bruker det. At det er forskjellige ting, da. Veldig forskjellige ting. Uten at jeg har tenkt så veldig mye på det. Men også merkende skriver, legger ord på det, at jeg kunne ikke skrive dødens alvor, at jeg kan skrive frykten for døden. Noe av det som skjer i all denne grublingen, i første delen av boken, før Viggo kommer inn i Bjørn Hansens liv, er jo at Bjørn Hansen
også snakke med sine døde forældre. Ja. Ja. Og ja, det er jo en av de grunnene til det var det heldige grep jeg hadde med den boka, at jeg hadde valgt det og begrunnet, at jeg fikk begrunnet for å forholde til både faren og moren, og at han ikke, hvorfor snakker han med dem nå når han skal dø, og ikke med den gangen han foretok den der handlingen. Handlingen, ja. Som enten var en tabbe eller ja, det, ja, ja. Eventyrlig ja. Handling. Og de var jo døde, de var jo døde da, den gangen også. Så, men da var det ikke naturlig for ham. Han tenkte han hadde gjort det, han ville nesten le, bare ved tanken, at han skulle begynne å snakke med sin far om det den gangen. Men nå er dette en veldig viktig samtale å føre med sin for lengst avdøde far. Hvorfor det? Hvorfor er det viktig? Det vet jeg ikke. Nei, det vet jeg ikke. Men han føler at han... Når han selv skal løse, vil han gjerne ha blitt forstått av sin far. Du har sagt i et intervju at du opplever det annerledes da din far døde enn Bjørn Hansens far døde. Altså at du er ikke den samme som Bjørn Hansen, men du har også både skrevet og snakket om din egen fars død og hvordan det påvirker deg. Ja da, for det blir en annen historie eller en annen ting. For jeg var jo bare, min far døde jo da jeg var 11 år gammel. Det er klart at det er jo et... Det setter spor på et helt annet måte enn når Bjørn Hansens far døde. Bjørn Hansen selv er vel noen av 40 år, eller noe jeg tenker meg. Men har du hatt behov for å snakke med dine for lengst avdøde foreldre noen gang? Nei, jeg tror ikke eller det. Eller nå? Jeg tror ikke det. Nei? Nei, det tror jeg ikke. Så jeg lurte å begynne å skrive, det lurte jeg også på. Da jeg begynte å skrive at han snakket med sine døde foreldre, tenkte jeg at jeg visste jo ikke om folk pleier å gjøre det. Men jeg tenkte, jeg tar sjansen. Det er jeg glad for jeg gjorde. For det jeg tror det ga boka et løft da. Men jeg gjorde det ikke. Egentlig, i det du leste, så leser du egentlig søkte han kontakt med fellesskapet, og dø er ensomt. Søker Bjørn Hansen kontakt med de dødes fellesskap, eller de levendes fellesskap? Hvilket fellesskap er det han... Jeg tror ikke det er sånn som det blir nok. De døde, herren av døde som har gått. Så har dødd før ham, gjennom tidene, jeg tror det. Har Bjørn Hansen gjort det tidligere? Mm? Har Bjørn Hansen gjort det tidligere, eller er det noe som har kommet med alder og med denne boken? Det tror jeg nok er noe som har kommet med denne boken, ja. Det tror jeg nok det. Jeg tror kanskje litt i boken og den andre boken, men han kanskje var litt der også. Mm. Jeg tror nok det. Men det første så er det fraværende. Veldig fraværende. Hvorfor tror du at det er sånn? Nei, det har vel noe med at man blir eldre også, da. Jeg var jo jeg ikke akkurat bare en gammel olding da jeg skrev det andre bindet, da. Så var jeg faktisk funksjonist, da. Jeg var jo 68 år da jeg skrev den for andre. Du skriver også i romanen 2019
det finns ingen frelse fordi jeg ikke tror på Gud. For mig gjør det ikke det, men likevel er det denne Gud jeg om igjen og atter om igjen stiller mig opp foran og forsøker å uttrykke det samme paradox til. Fordi det bare er foran denne Gud som jeg ikke tror på at jeg kan si det. Guds eksistens gjør det problematisk å ikke tro, og gjør B.J. Hansen urolig ved tanken på døden som kommer. Gud har alltid hatt en stor plass, eller ikke alltid, men har ofte hatt en stor plass i forfatterskapet ditt, og har en stor plass i denne boken. Ja, den, ja. Dette paradokset mellom å tro og ikke tro. Søren Kierkegaard går jo også gjennom bøkene dine. Ja. Kan du si litt om det? Dette med tro og ikke tro? Nei, det... Bortsett, nei, jeg synes jeg sa det så vel, såpass klart i denne resten der, egentlig. Og klart på en så paradoksal måte. At det ligger veldig mye av det som jeg har ballet med, da, ligger vel igjen i det der. Men jeg er ikke... Nei, jeg var jo veldig lite opptatt av religionen i lange store perioder. Og jeg forlot da det vi kunne si barnetroen veldig tidlig da, 12. Jeg husker ikke akkurat når. Men og det gjorde jeg uten noe særlig problemer. Ja. Hadde ingen kvaler eller noe sånt. Jeg bare var... Ja, jeg trodde ikke på Gud. Sånn har det jo egentlig vært siden også. Men også spørsmålet har jo skjedd meg mer og mer de siste årene. Da. Ja. Og det er klart det har forandret også da. For før så var det spørsmålet om Guds eksistens. Så var det helt avgjørende. Nå er det andre spørsmål. Det er et spørsmål om det. Det er ikke lenger dette filosofiske spørsmålet. Eksisterer Gud eller ikke? Det. Nå er det spørsmål om Guds eksistens. Det er også noe på mange måter da, knyttet til nåden, faktisk mer. Før så var ikke det så veldig viktig for meg. Kan du si litt mer om det? Mm? Kan du si litt mer om det? At nå er spørsmålet mer knyttet til nåden enn det rent filosofiske spørsmålet om Guds eksistens? Nei, men jeg har vel blitt mer... Noen ganger synes jeg det er rart at jeg kan si at jeg er det samme menneske fra jeg var 20 år til 30 år. Jeg høres ut. Det er jo nesten ikke samme menneske, for å si det sånn. Det er bare navnet som er det samme. Det er at jeg er det samme. Men fordi at jeg hadde jo... Når jeg ser på meg selv som tidligere, så var jeg... Da var jeg vel... På en måte så var jeg vel ung og selvsikker. Og nå er jeg gammel og bøyd. Hva sa du er? Gammel og bøyd. Gammel og bøyd? Ja. For eget alene. Ja. Er Bjørn Hansen gammel og bøyd? Han kjemper jo til siste stund da. Ja, jeg virker ikke... Jeg er ikke Bjørn Hansen. Jeg er jo ikke Bjørn Hansen. Nei, jeg vet det. Jeg har bare spurt om han. Nei, ja, det virker som han redder seg vel gjennom... Han,
han har vel en stat som er livskraftig da, på en måte. Hans sidste handling. Ja, ja. Er jo, har det jo blitt skrevet en del om. Og vi vender raskt tilbake til Viggo, altså sønnesønnen og sønnesønnens kjæreste, ja. som vekker noe, som vekker et raseri eller et, og en ydmykelse, begge deler kanskje, i ja. Bjørn Hansen. Ja. Er du enig, både raseri og ydmykelse? Ja. Og den siste handlingen til Bjørn Hansen, og jeg tror, fordi det er deg, så kan vi, spoiler alert, vi kan jo si noe om den, altså den, det er at han gjør noe mot henne som blir oppfattet av mange som kvinnefientlig, rett og slett, for han er så sint, men du har beskrevet det som en som hevn. Det er ikke noe farlig, men det er en aggressiv handling. Ja, ja. Ja. Kan du si noe om det? Nei, det er jo greit. Altså når jeg sa det er ikke farlig, så mener jeg han utsetter den ikke for fysisk fare. Nei, men han klipper henne i slipset. Han klipper henne i slipset. Hun har et fint slips. Ja. Og han drar hjem til henne, ja. Hvor hun bor med sønnesønnen, og klipper av henne slipset. Ja. Det er hans siste rasende handling. Ja. Og dette har jo satt, mange har jo lurt på om Bjørn Hansen er en kvinnefientlig mann. Eller om dette er en kvinnefientlig handling. Eller om dette til og med er et innlegg i MeToo-debatten. Ja, det er jo... Nei, MeToo-debatten, den, hvis jeg... Ja, ja, jeg har jo vært veldig skeptisk til MeToo-debatten. Til MeToo? Ja, men det det er jo også da spørsmålet om... Det er veldig mye går på rettssikkerheten. Mm. Som når kvinner tar seg den frihet og henger folk ut. Og den debatten og den diskusjonen, det kunne jeg godt ha skrevet om, kanskje gjør jeg det en gang også, men det er en eventuelt debattinnlegg, men dette er ikke et debattinnlegg. Det er for rett og slett. Det er den måten jeg kan avslutte romanen om Bjørn Hansen på, rett og slett. Ved at han klipper av slipset til en ung kvinne. Ja. Og hva det betyr for hva finner det kan, det kan man jo tolke i mange forskjellige retninger, men det er ikke mange ting. Man kan jo si han klipper av det. Det er jo også en advarsel til sønnesønnen, kan man si. Hva slags advarsel er det? Det er jo også et svar på den i og for seg ikke eksisterende trekanten, Viggo, kjæresten, mor, farfaren. Så det er liksom det der på det at det er hendet der, at det er et slags budskap til sønnesønnen. Og det tror jeg det er mange som leser. For det har faktisk, etter hvert jeg har skrevet i boka, så har jeg fått noen spørsmål. Du må jo skrive en bok til, og som skal handle om Viggo. Da har man nok tolket den siste handlingen innenfor det aspektet. Men det er ikke nødvendig kan ha talt folk på mange måter. Jeg trenger ikke tolke det. Jeg kan bare si at det er bare de lille står, og de ser at det er mulig å tolke på mange forskjellige måter. Skal du skrive en bok til? Nei, det kan jeg si trygt nei til. Skriver du på
noe nå? Nei, jeg gjør ikke noe, skriver bare artikler og sånt. Det er glede, det er stor glede av det også. Men skal du skrive en roman snart? Det tror jeg ikke. Jeg skal ikke avfeie det, men altså det... jeg er nesten 90 år, holdt jeg på å si. Så det... Det er du jo ikke. Nei, da, jeg vet det. Men når jeg tenker på at jeg skulle skrive en roman til, så føler jeg meg ofte som det skulle være litt... Så jeg vet ikke. Vi får se. Vi får se. Vi skal avslutte snart, men jeg tenkte på det du... Jeg stilte deg et spørsmål i sted da jeg leste opp det sitatet om det å tro og ikke kunne tro. Og så spurte jeg deg om det, og så sa du... Ja, men jeg sa det jo der, svarte du. Du leste jo nettopp opp, og det var... Som om du ville svare meg, jeg har ikke egentlig så mye mer å si om det enn det som står, nei. Enn det som jeg har skrevet i romanen. Nei, det har jeg ikke. Det er jo... Og det er vel det som... Ja, og det er vel det, klart at det er forskjell mellom artikler, sakprosa og skjønnet at det er nok det går litt på det. Det er vel det, og det er vel og dette er jo en typisk roman da. Det er jo sånn, romanen har den styrken, romanen har den styrken. På sakprosans forhold der. Men samtidig så, jeg synes også det er veldig, jeg liker også å skrive sakprosa og lange resonemanger og sånt også. Det ene utelukker ikke det andre. Så jeg vil ikke... Men romanen kan fortelle ting i bilder. Eller, vet du, og bruke språk og bilder. Ja. Er det ting romanen kan gjøre helt til slutt? Er det ting... Altså, romanformen diskuteres jo hele tiden, og erklæres jo... dø, eller man vil ha noe annet av den, eller den bør være sånn eller sånn, eller er det ting romanen og romanformen kan gjøre som ingen annen sjanger eller form kan gjøre? Det er det opplagt. Og hva er det? Den siden kan du si, hvis du kan sammenligne med film da. Og så det er klart at de fleste vil si at en del folk vil ha mye lettere kanskje for å huske fra filmer. Huske scener fra filmer enn fra bøker. Og dermed skulle man tro at for mange vil si at filmen er litteratur, skjønn, romanen, overlegen. Men det stemmer ikke. Fordi? Hvorfor stemmer ikke det? Hvorfor er romanen overlegen? Romanen er ikke filmen overlegent, men altså, det er noe annet. Ja. Men filmen har ingen... romanen har en stemme, rett og slett. Og det har ikke... Filmen har ikke egentlig noen stemme. Det er ikke for ingenting at filmen begynner som stumfilm. Og egentlig burde det kanskje holdt seg der også. Dag Solstad... Tusen takk for denne boken, ja. Som jeg har lest flere ganger. Takk for trilogien, og takk for alle bøkene, og takk for at jeg fikk lov å snakke med deg igjen i dag, et år etter at vi snakket sist, selv og i dag i et helt tomt rom. Jeg håper at neste gang vi snakkes, så er vi omgitt av masse mennesker igjen. Det får vi håpe. Det får vi håpe. Og så vil jeg bare si takk til deg, og takk til alle i Helsingør, og takk til alle som har hørt på oss i dag. Ja. Ha det bra. Ha det.